Vet ikke du da? Hva da? Vet ikke du da? Hva da? Det litt kaniner i det. Jeg har hørt om kaniner før. Man blir ikke syk når man spiser grønnsaker. Man blir sterk. Det sunt. Man blir ikke syk heller hvis man drikker tran. Man spiser gulrøtter, knekkebrød og vegetarbrød. Appelsin, blåbær, brokkoli, pære, eple, blomkål, druer, agurk. Det godt å ha med brokkoli i matpakken. Skål! Jeg synes blåbær bedre enn godteri. Appelsiner og banan. Jeg spiser masse fordi det godt. Det smaker som godteri. Vet ikke du da?